Hjertelig velkommen til Radio Isogaisa. Vi har det så trivelig her i studio. Ronald Kvernmo er jeg, og Alexander Valør sitter på andre siden av bordet. Ja, vi har det så trivelig. Vi har fått oss en kopp hver med noe svart i. Smaker det godt, Alexander? Jeg må si at det var litt mer bitter enn jeg hadde forhåpet på, men jeg fikk litt tips fra deg like før vi satt på sendingen at honning og ingefær hjalp, og det gjorde det. Jeg har klart å svelge ned litt, og jeg kjenner det kribler litt i kroppen allerede. Det var smaket spesielt godt. Jeg har ikke opplevd noe lignende før i alle fall, men det er kanskje noen folk der ute som lurer på hva det er vi setter opp drikk nå, Ronald. Kan ikke du fortelle litt mer om det? Ja, men jeg lurer på om ikke de fleste gjetter det allerede. Ja. Vi setter opp drikk Chaga-te. Det er altså en sopp som vi har laget te ut av, malt opp til te. Det er en gammel samisk tradisjon å bruke naturen i nærområdet. Du kan tenke deg, Alexander, bruker du å gå i skogen? Ja, vel, som en ekte nordmann, vet du, så bruker jeg å gå i skogen for ingen annen grunn enn å plukke bær, så... Kan du tenke deg at du er i en gammel skog, en mørk, fin løvskog, og det har vi mye av her i Indre Troms. Store trær, høyt gras, fuktig og urørt gammel, ingen folk, ingen maskiner, ingen som har vært høyt, bare gamle trær, noe stubba. Og litt ulent og vanskelig å gå, men ikke verre enn at man kommer seg fram. Kan du tenke deg å kjenne lukt av skog? Det er fuktig. Du kjenner lukt av bjørk, av gras, av bakken, av jorda. Og sump, myr. Fuktig må det være, ja. Og mens du er der, kan du nå forestille at du ser noen små skikkelser som kommer opp av jorda. Det er altså Chaga-folket du skal se etter. Chaga-folket, de er vennlige. De gir en gave til oss mennesker. Det er sånn at de fleste, hva skal jeg si, åndene i en samisk, gammel samisk åndeverden, de er ambivalent. De er både god og ond. Sånn så vindguden, han kan være grei å ha for å blåse unna mygg, eller få litt vind i seilene. Men blir han for kraftig, så kan han faktisk hvis det blir orkan, så kan han ta liv. Men Chaga-ånden har kun bare positive ting å tilføre oss mennesker. Chaga-mannen legger handen på et tre, og det er en gave til oss, for der han har lagt handen, der vokser ut en sopp, Chaga-soppen. Den kan man høste når du har sett den. Du kan bruke tappjern, og en klubba, og forsiktig banker den løs av stammen, og bestandig la det være litt igjen. Du må aldri ta alt. Litt igjen så vil det vekse ut på nytt som en gave til andre mennesker. Hvis du ikke har bruk for Chaga, så skal du la den henge. Hvis du har bruk, så skal du ta den. Hvis den er for høyt, så skal du ta den hvis du har bruk for. Hvis du ikke tar den, så har du fornærmet Chaga-mannen. For at du er for lat til å klatre høyt opp i treet. Og legenden er også sånn at jo høyere han henger, jo kraftigere er han. Men du må helst ikke fornærme Chaga-mannen, for da finner du ikke mer. Da vil han ikke gi deg flere gaver. Men når du ser Chaga-mannen i skogen, skal du bare helse på han. Han tilhører de underjordiske. Han er vennlig, men ja, de er flere, gjerne en hel familie, og de er litt sky. Skulle du bare helse og takke for gaven, ta imot gaven, og gå videre med respekt. Skal vi høre litt musikk, Alexander? Ja, jeg ble jo nesten litt oppslukt av den der Chaga-mannen. Jeg drev og tenkte hvordan han så ut og hvem han var, men man trenger jo like svar på de spørsmålene egentlig, så lenge man møter han i skogen, så vet man en gang hvem det snakker om. Ja, jeg tror hver enkel vil oppleve sin Chaga-mann. Mm.
Eller jag må ju korrigera mig själv lite. Det kan ju också vara i dama. Som han sa, den det personliga tillfreds. Och vi ska höra på i dama Sofia Jannok med Lekas. Sofie Jannok med sangen Lekas. Vi ska fortsätta att snacka om saga. Vi ska faktiskt snacka om saga genom hela programmet. Men vad är saga? Ja, det är ett spörsmål som man kan lätt ställa sig själv då. Som jag egentligen satt mig själv här. Ja, vi har nämnt att det är en sopp som lever på björk. På latin så heter den Inonotus oblicus. Är du stö i latin, Alexander? Jag är inte så särskilt stöd på latinsk, men när du kommer till sopp i skogen så har man ju vuxit upp och så får veta att jag inte skulle putta någon i munnen eller laga någon mat av det. Och hvordan kan man känna igen saga som man är ute i skogen och kanske ska höste? Ja, det är lätt att känna igen. Den är helt svart, överflata helt svart och inne den brungul. Och den växer kun på eller det växer saga sopp på många träslag, men vi koncentrerar oss om björk för den är den kraftigaste. Det är faktiskt ingenting i skogen som är så svart som saga än. Mm-hmm. Och den växer upp på stammen, ja, och det, när du ser den så tar du inte fel. Mm. Många som lurer på nästan fin knusk eller i rikula så spör de om det saga, men det är alltså knusken är gråkvit och i rikula är ju näver utanpå. Så det är lite dumt att laga till en näver på burka det. Ja, nej, hon nu ta motorsag.
Nej, men Sagan, han är helt kollesvart utanpå. Ingenting ser så svart. Och den lever i symbiose med värtsträ. Hon kan bli ganska stor. En gång så fann jag en saga på 5 kilo. Och håll på slit med fördärv och försacken. Ryggsacken var full ifrån förr. inledningsvis så mediterade vi lite saga. Det är ifölje gammal samisk folketro en hallig dräck. Och på samisk så säger vi bakol om saga. Eller bakol olmai som blir ju då saga folke. Det är ju relaterat till det underjordiska som bor i skogen och knyttat till sagans kraft. Grunden till att den är hallig, det är alltså att han fungerat emot så många forskjelliga ting. Vet du, i gamla dagar så var det inte så mycket forskning och sånt, sykehus och läger. Shamanerna fann ut vad som fungerade. Och när de såg det fungerade mot flera ting så blev de bara rätt slett erklärt hallig. Och man skulle inte se bort ifrån att de hade en enorm kunskap och underlig kraft så de kunde närmast föla vad som också fungerade. Men du såg ju, det fungerade. Mm. För den kurerar en brett spektrum av sjukdom och lidelse och skada. Och den dag i dag är många som betraktar sagan som ett sakrament eller som en hallig sopp. På norsk säger vi, det korrekta norska namnet är faktiskt krafttjuke. Krafttjuke står det i gamla, vad ska jag säga, vad det heter som blomsterbok? Ja, det blir väl blir sån här biologi. Gartnerböcker med biologi eller kanske lexikon innanför biologi. Ja. Men det är ju många namn då för en sopp, Ronald. Du har ju saga och så har du norska namn och så har du samiska namn och kan bli det egentligen det korrekt att kalla det då? Visst man inte ska höra sig som en total nybegynner. Nej då, det saga är upprinnelig ett russiskt namn och det fungerar över hela världen nu. Akkurat som vi husker ordet shaman, det är också ett russisk stamme som brukar det ordet, så det har också blivit en sån gängsbruk över hela världen. Det är mycket från Ryssland så sen. Ja, nej då, men när vi nu först snackar om ord så ordet tundra, det kommer från samisk och det är världenskänt. Sagan, den det är lite forskning på saga i Norge, men i resten av världen, hvis man går på natt så finner man en del forskning från resten av världen, både USA och Ryssland och Polen och Finland. Den omtales av forskare i många land som alltså immunregulerande, alltså den styrker immunförsvaret. Den hämmer kraft, hämmer svulst och genbeskyttande. Och så generellt styrkande, alltså man blir i bättre form och våken av att dricka saga. Sagan renser blod och dämper alltså sänker blodsocker. Samtidigt som den är smärtestillande, styrker mage och lever och dämper betändelse. Och i tillägg så är det många forskare som påstår att den hämmer bakterier och virus i blodet. Soppen regnas också som den kraftigaste naturliga antioxidanten som är känd. Alexander, du som är så ung, du vet väl inte vad antioxidant är för något? Jag har bekännskap med vad det är och vad det gör med kroppen, men det har med åldring att göra, det blir du nog bekymrad om snart. Väl, det är ju kanske sammanhang där. Jag har ju ofta sett, jag kan bara säga ufolk generellt, så är det ju en god del som lever gott upp i åren och själv utan modern medicin. Oh, ja då, och värst av allt enkelt, de ser irriterandes ung ut. om det skiljer saga, det är ju, vad ska jag säga, det blir ju lite jättning. Men det är klart, att leva utav det du finner i naturlig närområde, det tror jag är väldigt hälsobringandes. Ja, det var antioxidant, det ska jag fräska det lite upp. Ja, kanske du kan göra det. Det är alltså sån att alltså, alla människor har en naturlig åldringsprocess.
Det har med, jeg orker ikke gå på cellenivå, men det er nok som skjer i cellene. Og antioxidanter er med på å bremse den aldringen ved at de så hemmer de frie radikaler, altså stoffer vi får i oss av forurensing og kjemikalier og andre søppel som vi helst ikke skal ha. Og da er saga med på å øke innholdet av antioxidanter, sånn at, eller jeg skal prøve å bruke militærspråket. De styrker forsvaret, hver enkel soldat får bedre utdanning, bedre våpen og opplæring, og blir trenet til å samkjøre for å forebygge invasjon fra fienden. Du er fra Bardu, nå forstod du. Ja, nå forstod jeg, det er jo som, Bardu er som kjent Norges største militærkommune. Ja, for opp i Nord-Norge. Men Alexander, han ser ikke særlig militær ut. Nei, man må jo tilpasse seg området rundt, vet du. Så nå er jeg i Salangen. Virus. Det er historia jeg leste på nett om at spanske syke herja i verden i 1917-1918. Det anslått at den influensaepidemien krevde et sted mellom 20-40 millioner offer. Også i Norge, det er til og med, de var jo forsket på noe grave på Svalbard, folk hadde dødd av spanske syke, for å liksom finne ut hva var det. Jeg husker ikke hvordan det gikk, men ok. Det som er bemerkelsesverdig at noen innvandrerstammer i Nord-Amerika merkelig nok ikke ble rammet av den epidemien. Altså, de ble ikke rammet av spanske syke. Og da man undersøkte saken nærmere, så viste det seg at indianerne hadde som tradisjon å innta daglige doser av blant annet ashaga. Så det var det virker rett og slett en forebygging mot en kraftig virus. Men du tror ikke, Ronald, at det kanskje var at indianerne kanskje, de har holdt seg mye for seg selv, at de ikke fikk så mye besøk av dem som kanskje gikk med spanske sygen på seg? Ja, altså, det er jo absolutt mulig, men vi kjenner jo historier om indianersamfunn som blir nærmest lagt øde nettopp av epidemier fra Europa. Ja, ja, ja. Jeg leste boka til han Helge Ingstad om det reinfolket som bodde på fjellet og jakta på rein. De ble syk hver gang de fikk besøk fra sivilisasjonen. Så det er nok at en får en eller annen epidemi, så sprer det seg til hele stammen på noen dager. Så nei, det man jeg bare refererer hva jeg leste, så resten blir bare gjetning. Men vi har, jeg og Alexander har lov setter å gjette litt. Ja, vi har lov å spørre litt over, så vidt, så. Kanskje kommer noen svar der man ikke har helt tenkt på. Ja, nei, hvordan gjør man når man skal koke saga? Det skal jeg fortelle litt. Men vi er litt musikalske i dag. Hva du synes? Liker du russisk musikk? Ja, jeg setter pris på litt musikk fra den store broren som er oppe i nord. Ja, jeg fant en melodi på Spotify, en som heter Ivan International. Han var på mote på 90-tallet, og sangen heter Topolini Buch, og det betyr rett og slett bare de frøene som er på Poppel, som ser ut som dun, så rett og slett så blir titelen Poppelens dun. Тополиный пуш, жара.
Vi sitter och kosar oss ändå och dricker saga. Du hade några spörsmål när vi nog först nämnde saga. Ja, jag har ju brygget på dem så sedan vi startade sändningen nu idag. Det är ju en god del spörsmål som har dukat lite upp mens vi har pratat om det. Och jag har varit lite lurt på det med hur saga är. För de bilderna jag ser av saga, den ser väldigt tykt ut. Tyck och svart. Och det första som faller mig in är då, kan alla dricka saga? Alltså, vem som helst? Ja, svaret är kort sagt ja. Alla kan dricka saga. Barn, gravida, vuxna, äldre. Men de som går på medicin och avklarar med läget för man dricker. I och med att saga är kraftiga saker och det kan påverka medicins effekt. Men du nämnde tjock, den du drack nu, det är min specialblandning och den är, det är kraftiga saker. Men ni ska inte vara så. Du säger nog kraftiga saker, men det spörs nu i kallad sammanhang. Ja, du har lov att köra bil efterpå. Ja. Men jag brukar, ja du vet nog. Ja. Men liksom, når man snakker om at hvem som helst av mennesker kan trykke saga, hva betyr det da? Er det trykk for dem også? Kanskje få i seg et par dråper? Ja, nå er ikke jeg noen veterinær akkurat, eller jeg er hverken veterinær eller lege, men så vidt jeg vet så er det mange som gir saga til dyr med god effekt. Så det er jo en helsekost, så alle kan vel drikke helsekost, også dyr. Ja, det är ju där man tänker på att det är naturligt, det är ju sån där typ finner från skogen och det är ju från skogen dyra finns i mat så. Ja, och dyran, visst de inte tål det så dricker de det inte. Nej. Och jag vet saga, jag får tillbaka mellan både hundar och hästar och katter. Och katter. Katter också. Mm. Det ger ofta de serverar med historier som är väldigt spännande som hur frisk dyran blir. Nej, men jag tänker ju att så katt är ju köttätare egentligen och saga är ju naturlig. Det är lite vegetarisk mat. Ja. Men det snackar man i teske till katten. Inte mer alltså. Nej då, det ska inte stå där och bjäll med isliter visar saga. Men att katten går i taket. Mm. Men du sa i stad att saga kommer från, det är ju sopp som växer på björk speciellt då, och jag kom tänkt på pollenallergi och såna här ting, vilket det slår ut för dem som kanske är allergiska mot björkepollen och tycker saga. Det finns de som är allergiska mot björkesopp. Det är en av 10 000
Kanskje. Det er uhyggelig sjelden allergi, så ja, det går an å være allergisk mot chaga te. Men bjørkepollen, det er pollen som svever rundt i lufta, som vi puster inn og får i lungene, og reagerer på det støvet, kan du si, gjennom lungene. Og chaga er noe du drikker gjennom og får i magen, så det har egentlig rett og slett ingenting med hverandre å gjøre. Mm. Ok, jeg skjønner. Men du har jo så langt i løpet av sendingen sagt at chaga er en sterk kost flere ganger, og jeg tror på, kanskje en grense for hvor mye chaga man bør drikke, eller kan drikke, ja, før kanskje man blir dårlig av det? Ja. Ja, man blir jo dårlig av å drikke for mye kaffe, for mye te, man blir jo dårlig hvis man får for mye av alt, men ja. Er det sånn at chaga kanskje er litt så sterkt at man ikke kan ta med en to kopp om dagen, eller? Ja, det er, egentlig har du svart på spørsmålet, men altså, det finnes en grense for alt, både kaffe og te og chaga, og når man begynner å bjelmise litervis av te, chaga te, og eller litervis av kaffe, så får man vondt i magen. Og hvis man drikker chaga sånn for helsen sin, så er det ikke nødvendig å tømme i seg litervis. En kopp eller to for dagen er nok. Men det gjør liksom ingenting. Man får ikke noe sånn hetetokter eller skjelvinger, sånn som med kaffe. Men det er klart, man skal ikke få vondt i magen og tømme i seg masse chaga. Det snakker om litervis. Ja, ja. Men det har jo vært litt snakk i sånn hvordan type chaga som er best. Er det chagapulver eller chagakonsentrat? Hva er det du tenker, Ronald? Er det noe forskjell på de to? Ja, det vil si, hvis du tenker på de produktene som er selv, så er det ikke forskjell. Chaga-konsentrat er laget av chagapulver. Det er altså rett og slett bare ferdig kokt pulver. Mm-hmm. Så forskjellen er at pulver må du koke selv, og konsentrat er ferdig kokt. Men liksom, hvis man skal tenke økonomi her, så lønner det seg å koke pulver. Heller, for å ta det helt fra starten, så lønner det seg å gå i skogen og plukke selv og male til pulver. Kan være at ikke alle har tid til akkurat det, da, ja. Så det er jo greit å vite at pulver også er et utgangspunkt. Ja, nå er det blitt sånn i Norge at de fleste vil ha tingene ferdig kokt, ferdig laget. Altså, man går til med å kjøpe vatten på flaske, for man orker ikke gå og tappe seg vatten. Så hvis man har travel hver dag og ikke har chaga i den skogen man har i, altså hvis man bor sånn at man ikke har chaga, så og travel til tillegg, så lønner det, så er det veldig greit nok å drikke konsentrat. Kanskje det. Men Ronald, jeg tenker jo chaga er jo naturprodukt. Går det bra i lag med andre naturpreparater? Ja, stort sett så gjør den faktisk det. Tommelfingerregel at naturpreparater kan man blande ihop. Men for å si som veivesenet, det er lov å bruke hauga. Preparater som virker oppkvekkende, som for eksempel kaffe. Og hvis man da blander, jeg bruker faktisk å gjøre det halvt om halvt med kaffe og chaga, men det er en skikkelig kickstart om morgenen. Det tror jeg ikke man skal. Det er ikke noe man skal ta like for med å legge seg, for å si det sånn. Nei, det er altså oppkvekkende. Men det finnes helt sikkert bestemte naturpreparater som man helst ikke skal ta i lag med chaga. Men tommelfingerregelen er at generelt så kan man det. Så jeg tror ikke det er noe man trenger å bekymre seg over. Mm. Men jeg tenker på, sånn når man har fått tak i chaga, om det er ferdig kokt eller det fortsatt er tørt pulver, hvor lenge kan det egentlig lagres? Sånn? Hvis man plukker selv, så i det du henter chagen ut av skogen, så er han rå. Og da må man være veldig forsiktig så han ikke mugler. Og så hvis han blir liggende i ryggsekken, og man slenger ryggsekken i gangen og går inn og et middag og glemmer han av noen dager, så mugler han faktisk når han ligger nedpakket i varmen. Så det går ikke an. Man må dele han opp så fort som mulig og tørke han så fort som mulig. Og når han da er tørr, så kan han lagres i mange år, så lenge han lagres tørt. Men jeg vil da putte han i fryseren. Åja.
Sånn i tørr stand nå, eller? Ja, altså, det trenger man ikke, men hvis den våt, så putt det i fryseren. For man må male den opp så fin, finmalt man klarer å få den. Og tørke den da, for hvis du tørker store biter, så kan den faktisk smugle i sentrum, for det tar en stund for, altså hvis han tørker ytter, så kan den være våt inni, det mm. vet man ikke. Og det tar en stund å tørke en hel sjagasopp, og på den tiden så mugler han garantert. Jeg skjønner. Og muggsopp, det er ikke særlig sunt å drikke, selv om man koker det først. Nei, det, man kan få litt dårlig etterfølge av det. Men du startet jo det hele med, med det første spørsmålet som var desidert viktig om hvem som helst, hvem som kunne drikke det. Og vi kom frem til hvem som helst kan drikke det egentlig, men man må gå til lege hvis man driver med medisin, og man bruker medisin ved siden av. Og jeg tenker, kan du fordype det kanskje litt med chaga og medisiner? Ja, nå er ikke jeg lege, så jeg skal være litt forsiktig med å skryte på med alt for mye kunnskap av det her. Så jeg har tatt et utklipp fra en webside som heter rolv.no, og han skriver følgende: hvis man har et helseproblem og bruker skolemedisinske preparater, må man være oppmerksom på at det kan oppstå interaksjoner. Siden sjaga kan ha en viss blodfortynnende og antikoagulerende virkning, kan det gi økte blødningstendenser hvis soppen anvendes samtidig med betennelsesdempende, antikoagulerende eller blodfortynnende medisin, som for eksempel aspirin, ibuprofen, naproxen og marivan. Det er jo et sånn, hva skal jeg si, en fagmann som har et veldig akademisk språkbruk. Bredt spekter med kunnskap. Så vi skal ta det på norsk. Sjaga virker blodfortynnende sånn halvveis, altså delvis blodfortynnende og antikoagulerende, og det demper betennelse. Hvis man for eksempel tar en medisin som er blodfortynnende og drikker sjaga i tillegg, så blir det for mye av det gode. Og da kan man begynne å blø neseblod og indre blødninger. Rett og slett blodet blir for tynt. Ja, ja, ja. Og det rare er at altså marivan, det er noe som hjertepasienter bruker. Men det rare er at de vanligste smertestillende, de er faktisk blodfortynnende. Men som sagt, jeg er ikke lege, så jeg skal ikke gi meg ut på noe nærmere utredning, altså. Det der må en lege svare på. Ja, vi siterer en lege så godt vi kan her nå, så vi henter jo informasjon fra han da. Ja, han er vel biolog, han er vel ikke lege. Men Ronald, det er jo desidert flere spørsmål som kan besvare på det her, men det spørsmålet som ligger igjen hos meg nå, Ulme, det er jo ideen bare hvordan man lager sjaga til, hvordan man får den perfekte koppen til. Og jeg tenker vi kanskje kunne gå inn på det, men etter vi har hørt på litt musikk nå, for det begynner å bli en stund siden sist. Ja, vi må finne noe fin musikk. Skal vi holde oss i øst? Vi hørte russisk musikk i sted for å, hva skal jeg si, balansere litt balansere verden litt, så skal vi høre på ukrainsk musikk. En dame heter Ruslana, og sangen heter Snajo Ia. Знаю я на долині кохання нема.
знаю я, там, де сині вершини торкаються зір, буде доля моя. Hørte på Znajuja, en ukrainsk dame som heter Ruslana. Samme dame som vann Eurovision for Ukraina for en 10-15 år siden. Husker du der, hun er lite full av krutt. Ja, det, jeg har små minner om det, ja. Det... Og når de arrangerte Eurovision i Ukraina året etter, så var hun i studio og kunne ikke et ord engelsk. Det blir litt sånn noen gang. Vi skal holde oss til temaet saga. Jeg hadde litt lyst til å snakke litt om saga i forhold til medisin, nettopp for at det kommer en del spørsmål om det. Man må gjøre altså bruke saga i samråd med lege. Det, jeg kan ikke gjenta det mange ganger nok, i og med at saga kan påvirke med de forskjellige medisinene. Og så sier du, Alexander, ja, men legen har ikke peiling på saga. Og det stemmer faktisk. Ja. Heller, det er alt etter så hvem som er lege. Jeg vet det finnes leger som kjøper saga hos meg, og som har veldig god peiling. Men for det første, legene sin hovedinteresse må jo være å få pasientene friske. Så da har de bare med å ha peiling på saga hvis pasienten spør og ønsker å drikke saga i tillegg til medisinering. Og hvis han ikke vet hva saga er, så kan man gå inn på rolv.no og lese det han skriver og ta utskrift av innhold i saga og stikke opp under nesen på legen. rolv.rolv.no. Og da skulle jeg egentlig... Det som ikke står på siden til Rolf Hjelmstad, det trenger man ikke vente heller. For der står det alt. Men noe som det er litt ut av veien når folk har tenkt å teste ut saga, så lurer jeg på, Ronald, kanskje må gå på det neste nivået, hvor man lager saga. Ja, det er kjempeenkelt. Som sagt, så må man få den, at man henter sagen, så må man få den tørr. Og hvis man bestiller, så er han jo tørr. Det er bare å si som isaskipperen sa, koke til det er kokt. Man tager en gryte, fyll vatten oppi, og en neve saga per liter vatten. Så enkelt er det. Ikke mer, altså? Altså, en neve, det kan være snakk om 20 gram med ferdigmalt pulver. Og 20 gram pulver som er tørka, det er ganske mye. Så hvis du tar i 5 liter skryta, så blir det 100 gram. Og så koker man i 2 timer. To timer? Ja, koker i 2 timer. Hvorfor så lenge? Det er jo litt mye det. Ja, nei, det må koke så lenge for å få ut alle virkestoffene. Koke ut alle virkestoffene. Eller man trenger jo ikke, man kan jo koke det opp. Og mange som bare gir deg 5 minutter oppkok. Altså, du tar i halv teskje, i en kopp, og så koke i 5 minutter, og så har du saga til, kose til. Ja, ja. Men du sa, du må koke ut virkestoffene, så men, er det grenser det, men nesten må bli litt ubehagelig å drikke for fort, rett og slett, man ikke lar det koke lenge nok? Det er klart det må koke, altså... Det er jo hva man ønsker å ha ut av det. Koke i 2 timer, så har man fått ut det meste. Eller man har faktisk ikke det, man har fått ut en god del. Så man kan tømme av teen, ha den i flaska, og ha opp i nytt vatten, og koke 2 timer til. Ok, ja. Og sånn kan man holde på, for
du är inte så gammal att du husker när han kokte kaffe på gammal grugg. Men bästa föräldergenerationen gjorde faktiskt det. Och det kan du göra med saga. Du kan koka den flera gånger. Och så länge det farga på teen så är det virkestoff. Och om man är riktigt sparsommelig så är det bara att ta pulver och så blir han i gryta och bak i bröden. Om jag spiser det. Men saga kan nyttas både lika mycket både kallt och varmt. Ja, då man kan dricka det varmt och kallt. Man kan laga is te. Saga is, ja, det är isbitar. Saga är så robust. Du kan koka och du kan frysa det och det tål allt. Och behåll virkestoffen. Jag skönner, det är ju mycket där som, och man kan koka flera gånger på samma pulver och veta att det fortsatt kan vara god, det är ju också bra. Ja, den är otrolig och vi har gjort ett test på saga som har varit kokt 5 gånger och ändå var det virkestoffar igen. Så det är kraftiga saker det där. Och grunden till att han är så kraftig, det är otroligt intressant. Det är ju en sopp på björk. Den lever i symbiose, det vill säga att i balans med värtsträet. Den finner en skada i barken och soppsporer svävar runt i luften och angriper björken akkurat där den skade. Och så börjar den att växa och träcka näring ut av björken. Och den är så, hur ska jag säga, brutal att den träcker så mycket näring ut av björken, i svär björken, att det är så vitt björken överlever. Men den träcker inte allt, för då är björken död och soppen också död. Ja. Så du kan ju tänka dig svär björk med, jag vet inte hur många meter rötter det på i en skicklig digrej. Den kan bli lång där, det snackar om flera meter. Och hängt näring ut av jorda, ut av vattnet, ut av sollys, och det är ju blad, krona, och det är ju enorma överflator som träcker sollys. Så, och luft och oxygen. Så tanken är att ha näring så blir i den lilla soppen och den hela det svåra organismen i björke. Det blir koncentrerat i en liten klump. Ja, det är flax det då som inte tänker koka ner hela björken, för det hade blivit tomt. Ja, malt upp. V-kubbar. Druck ut av. Det är norska version av sävje närmast. Ja, det är många som dricker sävja och kokar te utav björkelöv. Men alltså, det blir bara lillebror ni får till sagan. Men vi har ju, nu har vi, jag och du, Ronald, snackat ganska länge om saga och provat att informera folk där ute som kanske sett med dina spörsmål. Men vi har ju också lust att ta kontakt med folk som faktiskt har nytta saga och fått lite gott ut av det. Och för vi tar den telefonen där, Ronald, så regnar man nästan med att du har hört någon historier om folk och saga. Kanske vi kan höra dem på förhand så vi kan höra med dem vi ringer och se om det stämmer. Ja, jag brukar få tillbakemelding och jag kan prova att läsa upp lite av det som de skriver till mig. En som heter Kjell, säger vi, jag orkar inte läsa hela namnet. Han skriver: jag hade kraftsvulst i levra, men det är bara små bitar igen av den. Vi har CT-check för 2 månader sedan. Ny CT nästa månad. Jag har druckit saga och te jämlig snart i 1 år. Det ser ut till att den tar nuven av kraften. Jag har heller inte blivit förkölad i år. Blodtryck som en tenåring, frisk och rask. Så saga må vara en bit av ungdomskilden. Det är en stark historia. Ja, så ja, det ser ut att hjälpa liv igen för dem det funkar bäst för. Så ja, vi kan ta en dam och sitta Sölvi från Nord-Norge. För en tid tillbaka bestitte jag saga te, men kom aldrig igång med att bruka den skicklig. Säkert för att det jag syntes att det blev för mycket arbete och tillberedning. Så fort jag uppdagade att jag hade fått koncentrat för salg bestilte jag med en gång. Nu har jag brukt upp nästan en flaska vid att jag putter lite upp i kaffen min varje morgon. Jag är rimligt säker på att det var den som hjälpte mig slik att jag inte blev syk av förkölelse här för jul. I motsatsning till många runt mig som var skickligt dåliga.
Det är en av de som plejer att ligga flat med minst, ved minste tank til forkjølelse, men ikke denne gangen altså. Jeg føler meg piggere, og det virker som om magen har roet seg ned etter en stygg salmonella infeksjon. Så nok en gang tusen takk. Med vennlig hilsen, Sølvi. Jeg tror vi kan sette og lese opp det her ut hele sendingen, men vi må jo kanskje prate med noen år, Ronald, tenker jeg. Ja, vi skal se om vi får tak igjen. Så mens vi leter, så skal vi spille litt musikk. Og nu må vi jo være litt for mye i øst, da må vi holde oss i Sápmi, liker du Mari Boine? Mari Boine har jeg hørt litt fra, ja. Visste du at du også sang på engelsk? Nei, det gjorde jeg ikke, jeg trodde det bare var samisk også. Ja, hun klinket til en gang på en CD som heter Eight Seasons med en sang som heter Butterfly. Og vi hørte Mari Boine med Butterfly. Vi snakket om Saga her i Radio Isogeisa,
Og vi har hørt en masse spennende som saga, men det var noe ifra meg, og det er fint på nett. Men så vi skal snakke litt med de som, hva skal jeg si, brukerne av saga. Så vi har fått tak i en ung herre ved navn Ingebrigt Pedersen. Bor i Beive. Impalati. Du er med oss, ja. Ja, da er jeg med. Ja, du har jo, for å si det mildt, du har jo prøvd saga, så vidt. Ja, jeg drakk den opp, for å si det sånn. Ja. Jeg kjøpte jo saga, og fått saga hos deg for en stund siden, og, eller, det var jo i vinter, på messa vi var. Jaha. Så jeg drakk jo saga jamt og trutt over lang tid, og jeg var jo plaget med knæene. Jeg hadde jo ødelagt en menisk i det ene kneet, og så fikk jeg vondt i det andre kneet, jeg kunne hoppe og splatt. Ja, jeg husker du for det halvt da. Ja. På skjeva. Jeg hadde jo kjøpt vondt i klærene. Jeg gikk jo på med krykke i en lang periode. Jaha. Men nå går jeg uten krykke, og nå er det borte. Alle vondtene er borte i kneet. Ja, helt av seg selv. Ja, nei, det tror jeg ikke. Jeg tror det er for at jeg drakk saga, faktisk. Ok, men altså ingen kirurgisk inngrep og sånt? Neida. Nei. Jeg var jo hos doktoren og åt jo tabletter og styrte, men det virket jo ikke så. Og de skulle jo operere, men å si at verken gikk bort, så var det greit. Men jeg har ikke vært hos doktoren siden. Jaha, hvor spennende. Ja, for de som ikke kjenner deg, så det er jo en ungdom litt opp i årene, så, men sist jeg så det, så hadde du en helsikas fart bort igjen, altså. Jo da. Og i dag driver ikke du å flytte med sjø og bære og styre? Jeg har drevet og flytte i massevis, og bolde og styrt, så nei, det skal jeg si det, at det tror jeg faktisk at sjagaren er med på. Nå er jeg fri, så jeg må begynne å bunkre opp igjen. Jaha. Hvor det nå er en stund som jeg ikke har drukket saga i noen dager. Akkurat. Men jeg tror det virker på mange ting, for jeg er veldig opplagt og veldig fin form. Jaha, hvor spennende. Det kan ikke være noe annet, for jeg bruker ikke hverken medisin eller noen ting. Mm. Jeg blir nå 74, så det er noe som passer det gammelt. Det er jo bare ungdommen. Ja, ja. Jaha. Spørs. Hvis du slutter å drikke saga, så kan det gå fort andre vei. Ikke for å være frekk, men det er flere virkninger saga enn gir for en 74-åring. Du skjønner, jeg planlegger noe om pensjonstilværelsen min. Ja, det spørs jo hva du skal gjøre når du er pensjonert. Det er jo klart. Så okay, vi skal ikke vase mer om det. Nei, men kjempebra. Tusen hjertelig takk til Ingebrigt Pedersen. Og, ja, det er ingenting å takke. Det er ingenting å takke for. Jeg må takke deg. Men det var du som puttet sjagaren på meg. Ja, jeg har den sjekken. Vi skal snakke med flere. Så vi bare snakke med. Ja, og tusen hjertelig takk. Og ha en fin dag til Ingebrigt. Samme til dere. Lykke til. Thank you.
Og vi sier tusen takk til Ingebrigt Pedersen. Og vi har med oss en tell, en ung dame ved navn Hege Leirvik. God dag, Hege. God dag. Du jo en ivrig sagabruker, kjenner jeg til. Stemmer ikke det? Jo da, jeg har jo brukt den det noen år. Så ja. Jeg veldig fornøyd med det. Fornøyd, bra. Hva vil du beskrive litt hva som har skjedd med deg etter du begynte med saga? Nei, jeg er veldig fornøyd med det, og jeg føler at kroppen min har endret seg på mange områder. Jeg føler at jeg blir mer styrket. Jeg føler at immunforsvaret mitt blir bedre. Så jeg merker det når jeg ikke bruker det, så blir jeg lettere syk. Lettere sånn influensasyk. Og så jeg får holde meg frisk med den sjaven. Og så, det er viktig. For... Jeg har blitt bedre i magen også, for jeg har sånn mageproblematikk, sånn at jeg føler at jeg er mye bedre der også. Jaha, og det er viktig for deg å holde seg frisk nå for tida, stemmer ikke det? Ja, det er jo veldig viktig. Det er jo tida for selvfølgelig influensatid nå, men jeg merker jo det også at nå når jeg ikke har hatt saga, så har jeg jo blitt lettere syk. Og du er student for tida? Jeg er student, ja. Mm. Så da er det jo veldig viktig å holde seg frisk. Spesielt i eksamenstiden, kanskje? Ja. Spesielt da. Så har man ikke saga, så er man tatt. Neida, men jeg har mye positivt å se om det, så jeg føler liksom at jeg synes det er kjempefint. Neida, men Hege, det er kjempebra. Tusen hjertelig takk, og vi noterer oss at den fungerer godt på immunforsvaret ditt i hvert fall, og det er nyttig for en student å være frisk nå i eksamenstida. Hjertelig takk, og med det så skal vi avrunde Radio Isogeisa for i dag. Vi har snakket om saga i hele dag, og vi har mer spennende på lager til neste sending, og husk at Isogeisa er en tilstand. We were all wounded at Wounded Knee, you and me. We were all wounded at Wounded Knee, you and me. In the name of Manifest Destiny, you and me. Where we're going.
We were all-